Hvis videoen er med, det blinker der, så da har vi litt video. Det går på prediksjoner og feilmarginer. Og som jeg sa, så er det en viktig, kanskje den viktigste og den motiverende anvendelsen av regresjonsmodeller, det er jo for å lage prediksjoner. Så vi har en eller annen estimert linje her sånn. Y lik A pluss BX. Og vil bruke den til å, når vi har gitt en X-verdi, la oss si X-stjerne, og finne en, et anslag på Y-verdien. Så da er det bare en naturlig gjetning på en y-verdi, hvis vi skal gjette på bare en verdi, det er å ta linja her, og så setter vi y stjerne lik a pluss b x stjerne. Så vi bare setter inn den verdien i linja, og det betyr at vi finner denne verdien her. Så det er der vi gjetter at y kommer til å havne hvis x er gitt som x stjerne. Og så er det to situasjoner her, altså vi vet at det er noe usikkerhet i dette her sånn, fordi at dette er jo basert på en modell som har usikkerhet i seg, pluss at vi har estimert ut fra et utvalg av data. Så det er noe usikkerhet i parameterestimatene her sånn. Det er den ene siden av saken, og så er det den andre siden av saken. Det er at modellen i seg selv, den inneholder jo en usikkerhet for hver y-observasjon, som vi beskriver med dette her feilleddet. Så derfor er det to forskjellige feilmarginer vi trenger å forholde oss til, og disse her, disse to situasjonene kan kanskje være litt vanskelig å forstå forskjellen på. Men det første er når vi snakker om å finne forventet y-verdi. Den andre situasjonen, det er når vi forsøker å forutsi en enkelt y-verdi gitt x lik x stjerne. Så kort sagt så kan vi som regel, eller alltid egentlig, estimere forventet y mye mer presist enn vi kan anslå en enkelt y-verdi. Så for i situasjon 1 har vi bare usikkerhet fra parameter estimatene. Så vi får dette punktestimatet her sånn på forventet y, og det er en viss usikkerhet i det, fordi vi vet ikke om akkurat stigningstallet er der det er nå, eller kunne være litt lavere her sånn, og konstantleddet også kan flytte seg litt. Så vi må ha en liten feilmargin på dette der sånn, men den er på en måte begrenset, fordi det er bare usikkerheten i parameterestimatene som slår inn her sånn. Derimot i toeren så har vi ofte, hva skal vi si,
ta hensyn til, eller vi må ta med modellens innebygde usikkerhet. Det vil si feilmargin, eller feilleddet, som vi kaller for E. Så hvis dere klarer, så er det fint om dere ser forskjellen på dette her. I det ene tilfellet så vil vi bare si, la oss si, ta en leilighet i dette boligpriseksempelet, så vi vil forsøke å forutsi forventet pris på en leilighet som har 100 kvadratmeter. Og hvis vi har et stort datamateriale, så bør vi kunne gjøre det ganske nøyaktig. Fordi vi har da observasjoner som ligger rundt hele her sånn. Og den forventede prisen, den vil da bli på en måte et slags gjennomsnitt av priser her sånn. Hvis vi derimot skal forutsi prisen på en enkelt leilighet som er 100 kvadratmeter, så hjelper det ikke noe om vi har en million observasjoner faktisk. Fordi vi må ta hensyn til en feilledde her sånn, som er en del av modellen på en måte. Så den gjelder for hver enkelt leilighet, og den kommer vi ikke unna, uansett hvor mye data vi har. Så vi kan også si, så her kan vi si for den første situasjonen, så gir mer data, gir mer presisjon. Og i andre tilfelle så kan vi si at hva skal vi si? Ja, dette er ikke helt 100% sant, men vi kan ta det, si at det er sant nok. Så det finnes en klar nedre grense i tilfelle 2 på hvor presist vi kan gjøre dette her sånn, og etter det så hjelper det ikke noe om vi har en million solgte leiligheter i datasettet vårt. Så vi kommer ikke under en viss feilmargin som har med nettopp størrelsen på disse avvikene. Men her, hvis vi har en million observasjoner, så kan vi ned til 5 desimaler presisjon predikere forventet pris. Så dette er en, det er to veldig forskjellige situasjoner. Og så kommer det noen litt stygge formler. Jeg tror jeg skal bare, for å ikke vippe dere alt for mye av pinnen, så kan jeg si at situasjon 2 er viktigst. I hvert fall for dette kurset og det vi kommer til å drive med her. Og så skal jeg si at vi kommer til å bruke en tilnærming til disse litt ekle formlene. Så vi bruker ofte 95% feilmargin lik. Og dette her er veldig enkelt i forhold til de formlene som står på neste slide. Det ser ut som 2SE. Hvis dere husker godt, så husker dere at SE er estimatet på sigma. Så dette her er cirka, ligner på 2 sigma. Hvis dere husker hva sigma var, så var det standardavviket til feilleddet. Og hvis dere husker litt om normalfordeling, standard, eller generelt normalfordeling, la oss si at den har forventning 0, da har du sigma og 2 sigma, minus sigma, minus 2 sigma.
så vet dere at 95% av observasjonene i en stand, i en normalfordeling ligger typisk mellom pluss minus 2 sigma. Egentlig pluss minus 1,96 da, men sånn cirka. Så den litt kompliserte historien jeg skal fortelle imellom her sånn, den kan forenkles ganske mye til slutt ved å si at vi har en feilmargin som cirka pluss minus 2 ganger standardavviket til feilleddet, og da estimert med denne. Ok, så her den harde presise sannheten da. Hvis vi ser generelt 1 minus alfa ganger 100% feilmargin, da vil alfa lik 0,05 for eksempel gir typisk 95% i den oppsettet der. Da får du en feilmargin i første tilfelle for forventet y-verdi. Da inngår det en sånn t-fraktil her sånn. Og så inngår, jeg har kalt det bare for s, men s-en her sånn, det det samme som se nå. Så det sannsynligvis det lille problemet at jeg har to statistikkurs med litt forskjellig tekst og sånt, og da det litt forskjellig notasjon, så i det andre kurset mitt så heter det den estimatet på sigma alltid SE. Så når jeg skriver SE i læreboka her, så heter det sannsynligvis S da. Det det samme, det også den som heter, eller som definert som dette der, og som dere finner i Excel-utskriften for regresjon. Så du har en T-fraktil, og så har du S, og så har du en kvadratrot i begge tilfeller. I første tilfelle så det 1 delt på utvalgsstørrelsen. Og så det x stjerne minus x strek. X strek gjennomsnittlig x-verdi i utvalget ditt. Så det blir, det bare vanlig gjennomsnitt her sånn. Og så delt på noe som jeg har kalt for m. Og m det rett og slett bare summen av kvadratavvik i x-dataene. Da ser dere at dette her ser litt ekkelt ut, men det jo ikke noe her som vi ikke klarer å beregne med Excel, for eksempel. Og så ser dere på den andre formelen, så ser dere at den egentlig nesten helt lik. Det bare en vesentlig forskjell her, at det står et ett-tall der sånn. Så den 1 pluss det samme som du har her. Så hvis vi setter igjen en stor n her sånn, et stort utvalg, så vil du se at ok, da blir 1 over n blir et veldig lite tall. Og du kan se at m-en her en sum av en masse kvadratiske avvik. Og her oppe tar vi med bare ett av disse avvikene. Så den biten her også blir veldig nær null. Så det betyr at hele det dyret her sånn blir, det forsvinner på en måte når n vokser. Og det akkurat det jeg har sagt her. Mer data gir meg mer og mer presisjon, og til slutt så blir det nesten uendelig presist hvis vi har kjempesvære datasett. Mens for den andre kvadratroten her så skjer ikke dette her sånn, fordi den der går mot null, og den går mot null, men her står det et ett-tall. Så kvadratroten her den vil alltid være litt større enn 1, uansett hvor stor n er. Så den vil faktisk nærme seg, den ME2 som jeg kaller den, vil nærme seg verdien som står foran her. Det vil si 1 ganger S ganger T alfa N minus 2. Og der ser du også hvorfor det kommer 2 SE. Hvis du setter inn bare 1 på kvadratroten her, og så får du S, og så erstatter du den t-alfa halve med 2, så du på 95% forenklet sitt.
Så det vi trenger, hvis vi skulle sitte med et datasett nå i Excel og trenger å beregne noe av dette her sånn, så vil vi jo kjenne, vi kan finne den T-fraktilen med Excel, vi kan finne S ved å kjøre regresjonen, vi finner N er utvalgstørrelsen, X stjerne er en gitt verdi, for eksempel 100, X-strek er gjennomsnittlig X-verdi, det kan vi regne ut med Excel, og M er den summen her sånn, summen av kvadraten av xi. Den kan vi for eksempel finne på denne måten her sånn. Det er flere måter å gjøre det på, men en måte er å se at det der ligner egentlig på variansestimatet for x-dataene. Hvis jeg deler det på n minus 1, så får jeg variansestimatet. Så da kan jeg gange med n minus 1 og dele på n minus 1. Da får jeg jo det samme. Og så ser jeg at det blir n minus 1 ganger sx. Så for å regne ut dette, så må vi bare huske hvordan vi finner utvalgsvariansen i x-dataene. Og det er den funksjonen som nå for tiden vel heter var.s, tror jeg. Og den s-en er da for sample, det vil si at vi har utvalg. Ja. Og x-strek som inngår i den opprinnelige formen her, det finner vi da med average-funksjonen i Excel. Og så det som er gode nyheten oppi dette styret her sånn, det er jo at vi har en sånn som vi nesten alltid bruker i praksis. Det er klart at hvis du sitter med en forecasting-modell og du handler med noen finansting og du handler med 100 millioner kroner per dag og sånt, så kommer du til å bruke de eksakte formlene og ikke satse på at denne forenklingen er god nok. Men hvis det er en sånn litt mer boligpris-marked-analyse eller noe sånt, så vil du typisk kunne klare deg med en veldig forenklet feilmargin i enkeltprediksjoner. Så det var det jeg sa, vi kan bare gjenta det. Hvis n er litt stor, for eksempel større enn 30, så vil den kvadratroten i det andre uttrykket være ganske nær 1. Og feilmargin, hvis du erstatter hele det svineriet her, med 1, så står det bare t alfa halve ganger s. Og da kan du spille med litt forskjellige alfaer her, men for eksempel 0,05. Så ser du at hvis n er større enn 30, så er det ikke noe stor feil å si at den er cirka 2. Dermed får vi det nesten enkleste vi kan ha, nemlig 2s her sånn. Så la oss se på hvordan dette ser ut for boligpriseksempelet. Som er 90 kvadratmeter. Om man har kjøpt kritt på billig salg eller noe, eller er det jeg som bruker for mye kraft her? Så da vil vi finne en punktprediksjon for pris, og så vil vi finne kanskje begge disse to feilmarginene, siden vi nå skal bruke Excel, så kan vi tillate oss å jobbe litt. Og så skal vi også vi lager en undergruppe her sånn, vi ser på den eksakt og tilnærmet. Og så husker vi at n er vel, eller vi kan finne at n er 41 i det datamaterialet her sånn.
kikker vi litt på denne Excel-filen. Den ligger nå på fronter. Det er en mappe der som heter Excel-filer, og der ligger hele dette greiene her. Det er en liten oppgave som dere kan gjøre til fredag med dette datasettet. Ellers så er det en del av de eksemplene jeg gjør her som er knyttet til dette. Så skal vi se. Da har jeg et regneark et eller annet sted her som heter Molde-prediksjon. Så kan du se på figuren her først. Hva det er vi er ute etter. Her er dataene med en tydelig lineær trend og noe tilfellig avvik som vi ser. Og vi skal se på en leilighet som er 90 kvadratmeter. Så den bør da prisprediksjonen ligge omkring 2 millioner her nå. Og feilmargin på enkeltprisen, den må vi se i forhold til hvordan det stort sett ser ut med de andre her sånn da. Så det ligger nå en, det er ikke så lett å se helt størrelsesorden her, men derfra opp dit for eksempel, så er det vel 250.000 eller noe sånt. 200.000. Det var bare sånn helt anslagsvis en 95% feilmargin på rundt 200.000 bør kunne funke. Ja. Så det er en ME2, det er bare min gjetning på ME2 uten å ha regnet på det akkurat nå. ME1 klarer jeg ikke å gjette på, det er mye mer komplisert. Jeg klarer ikke å se det ut fra bildet. Så la oss bare se hva dette er for noe på dataene. Her står Y-data, det er prisene, og her står X-data. Så det som, de tallene som står nedover der, det er jo da XI, ikke sant? Som inngår i disse formlene. Så her er denne lille settet med beregninger. Konfidensnivå, det er alfa, den er bare gitt. M-en bare minner om M. Ja, hvor skal vi ta den? Vi tar den her. M er rett og slett summen av XI minus X-strek i A-en over alle i, og det fant vi ut var det samme som å ta n minus 1 ganger variansen til x-dataene. Så der står formelen, n er 41, så her står det 41 minus 1, det er n minus 1, og så var her sånn, her burde det nå, ja. Dette er den gamle 2007 Excel, så her står det bare var, men det skal være var.s hvis det er en ny Excel. Tror jeg. Ja, sånn skal det være. Så skal det stå, her står det litt feil, her står det x-snitt. Det skal være x-snitt, det er bare gjennomsnittet av x-dataene, altså average AB-kolonnen. X-stjerne er det vi skal sette inn, den er 90. Alfa-hatt og beta-hatt, det er da det samme som jeg kaller for A og B, det er punktestimatene i regresjonsmodellen, det har jeg fra en eller annen regresjonskjøring her sånn, skal vi se. Jeg orker ikke å lete etter det nå, men dere husker at dette var kvadratmeterpris estimert, og dette var konstantledd i denne modellen. Så det er fra den opprinnelige regresjonskjøringen, disse tallene her. Så det er bare kopiert og satt inn det der. Hva blir da prediksjonen? Jo, den blir selvfølgelig, den blir A pluss B ganger 90, hvor dette er A og dette er B.
Så den blir 1901. Ja, la oss si, dette sikkert presis nok. 1901,6 hvis man vil være veldig eksakt. Så det den. Det Y-stjerne. Og så kommer feilmargin på forventningsverdien. Da ser du at det begynner å bli stygt her sånn. Men det altså den T alfa halve S og så roten av 1 over N pluss ja, X-stjerne minus X-strek i annen del på M. Så det bare å klare å få til dette i Excel og finne den der ved en sånn T-invers og så videre. Det ser jo litt fryktelig ut dette her, men det er noe sånn det er. Og svaret blir cirka 36 der sånn. 36.000 hvis vi setter på sånn. Så det betyr at vi, hvis vi skal ta med 95% feilmargin på forventet pris, så dette er mitt forslag til gjennomsnittlig pris på 90 kvadratmeters pris, leiligheter. Og feilmargin må vi regne med på den, som et slags konfidensintervall, det cirka 36.000. Så da får du fra cirka 1866 eller 1864 til 1937 eller noe. Så det ganske presist anslag på forventet pris. Ser du på den eksakte formelen for en individuell leilighet, så får vi det samme som der, bare at vi må putte inn et ett-tall i den formelen i tillegg. Og det gjør en ganske stor forskjell, som vi ser. Da kommer det opp på ca. 225.000. Så det vi kan si kanskje, for å, når jeg skal predikere prisen på en enkelt leilighet, så vet jeg bare at den 90 kvadratmeter, men jeg må ta inn over meg all variasjon som kan skyldes at den enten veldig fin, har veldig fin utsikt, er veldig fint opppusset, eller at den ikke har vært opppusset siden 1973 og ser rett inn i en fabrikkvegg og så videre. Så alle de individuelle andre tingene der sånn, de jevnes ut når jeg ser på forventningen her sånn. Men for en individuell leilighet så må det tas inn i regnestykket der. Så da kommer jeg med en helt annen feilmargin, og det ca. 225.000. Så det den hårreisende formelen her sånn. Og så sa jeg at vi kan tilnærme dette med noe veldig mye enklere, 2SE. Og så ser du, hva får vi da? Jo, da husker jeg, eller da ser jeg fra min Excel-kjøring at SE, den var jo 110 cirka. Og så tar du to ganger det, da får du 220. Der. Og da ser du at det jo ikke spesielt stor forskjell på disse to her. Det faktisk bare noen 2% eller noe sånt forskjell på de to estimatene. Så det betyr at tilnærmingen her sånn, med 40 observasjoner, funker veldig bra. Så dette oppsummert her sånn, og dere finner den Excel-filen som sagt på fronter hvis dere vil leke litt med dette her sånn. Det sikkert noe sånt som dette dere må gjøre i den siste obligen som kommer ut any day soon. Ja, da tar vi litt overblikk her nå. Og så ser vi litt grann videre.
Så hva er det vi har gjort? Jo, vi har sett på en generell linjær modell sånn her. Vi har sett hvordan vi estimerer parametre. Og så har vi sett på usikkerhet i parametrene, det betyr konfidensintervall og testing av hypoteser. Og prediksjon og feilmarginer, og hvordan vi gjør dette med Excel, basically. Og så tror jeg vi har taket på nå, eller i hvert fall hvis dere øver dere litt, så har dere taket på det dere trenger å vite om Excel-utskriften fra regresjonskjøring. Så det betyr at vi har i grunn igjennom det som er viktig når det gjelder det vi kaller for en tovariabel regresjonsmodell. Det er dette her. Så vi bare kikker litt på det som blir siste tema i kurset, og hvor vi egentlig bare skal klø litt på overflaten uten å gå i detalj med dette her, for dette blir litt mer komplisert da hvis man skal gjøre det seriøst. Men det er klart at dette her er ting som dere kanskje også kommer borti i noen kurs, at dere må kikke litt på en multiple regresjonsmodell. Og det betyr kort sagt bare at man har flere x-variabler i samme modell. Så da har du y, og så en x1, x2, x3 for eksempel. Så videre. Og så har man lyst til å finne den beste mulige lineære sammenhengen mellom nå tre x-variabler og en y-variabel. Og det at det er en lineær sammenheng, det betyr bare at x-variablene kun forekommer i første potens hele veien her, ganget med en eller annen konstant. Så på en måte så er dette her akkurat det samme som denne modellen, det er bare det at det er mye vanskeligere å tegne. Så her sånn så kunne vi tegne x her og y her, så tegne dataene her sånn. Men har du tre x-variabler så blir det helt umulig å tegne sammenhengen mellom dem. Så vi må bruke fantasien eller bare forholde oss til det på en sånn teknisk måte, matematisk. Men i prinsippet så funker det akkurat på samme måte. Man finner den lineære funksjonen med tre variabler som vil minimere avvikene mellom faktiske observasjoner og det som modellen gir som prediksjon. Så her står det fortsatt en alfa. Jeg går ut fra at det er sånn som boka gjør det. Så det er en alfa, og så er det tre koeffisienter, tre slags stigningstall, beta 1, beta 2, beta 3, som da estimeres med alfa hatt, beta 1 hatt og så videre. Så når du har gitt, når du kjører Excel, så får du da en sånn hva som helst, kan være godt minus også. Da får du en eller annen estimert sammenheng sånn her,
Og den bruker du nå til prediksjoner på akkurat samme måte som før. Bare setter inn verdier for disse variablene. Og du kan se på Excel-utskriften, så vil du se fortsatt en S, og du ser disse SSE, SSR og SST, kvadratsum og sånt, det på akkurat samme måte. Feilmarginer, når vi snakker om prediksjon, kan tilnærmes på samme måte med 2S, hvis man har passelig med observasjoner. Så det er veldig mye som er likt her sånn. Det som er komplisert med multiple regresjon i første omgang, det er at x-variablene selv kan ha sammenhenger. Så at du putter inn noe som du forsøker å forklare en y-variabel med tre forskjellige x-variabler. Og så kan det godt være lineære sammenhenger mellom x-variablene også. Så det kommer til å forvirre oss litt, fordi at om vi nå tar vekk for eksempel x3 i en modell, så kan du få veldig forskjellige estimater på koeffisientene for x1 og x2, ut fra om du har med eller ikke har med x3. Så var det dette her, jeg tror ikke det jeg sa nå har så veldig mye med dette her å gjøre, men hva står det her? Jo, her står det, ja, så det må være klar over at disse parametrene i en multiple modell, da, de representerer effekten av en økning på en enhet i en variabel xi, gitt at du holder andre variabler fast. Så hvis vi prøver, tror jeg det som er et litt eksempel her, hvis vi rekker det. Ja. Vi kan se hvordan dette ser ut i et litt ekstremt tilfelle. Hvis vi sier at y er boligpris. X1 er areal. X2 er avstand til kilometer, avstand til sentrum. I kilometer. Så vil du finne en ekstrem forskjell i resultatet om du nå kjører prisregresjon med bare avstand til sentrum som x-variabel, eller om du kjører prisregresjon med begge disse to inne i modellen. I det ene tilfellet så betyr det at du forsøker å gjette på prisen på en bolig, og det eneste du får vite er at den er 3 eller 5 kilometer fra sentrum. Og da ligger du sannsynligvis ganske tynt an. Jeg tror ikke du, eller sannsynligvis så får du i hvert fall ekstremt høye feilmarginer hvis det er det eneste du vet om leiligheten og du skal gjette på prisen. Hvis du derimot tar med, hvis du ser på modellen som sier y lik alfa pluss beta 1 x1 pluss beta 2 x2, så har du med også arealstørrelsen på leiligheten, og da vil den sentrumsnærheten her sånn, den vil på en måte fungere som en korreksjon hvor du kan sammenligne leiligheter som er like store, og så kan du måle hvor mye har da 1 kilometer ekstra til sentrum å si på prisen når du fikserer kvadratmeterstørrelsen. Så det er to veldig forskjellige ting. Og det kan vi se på, ja, vi tar de 2-3 minuttene. Her sånn. Det er de tre modellene der sånn. Y er pris, X1 er boareal, og X2 avstand til sentrum. Så du har her en modell med bare
Areal, den har vi sett veldig nøye på. Det den vi har jobbet med hele tiden. Her en modell som bare har sentrumsavstand. Og her den multiple modellen som har begge deler. Så den første her sånn, den gir oss noe sånt som 262 konstant pluss en kvadratmeterpris cirka på 18,2 og en R-square på 0,95, så boarealet forklarer noe sånt som 95% av prisvariasjon. Prøver du å bare legge inn sentrumsnærhet, så får du noe som bare er tull. Du får en konstantlet som er cirka 2 millioner, og så får du estimert 3,5 ganger x2. Men R-square er 0, og x2 er ikke signifikant. Så jeg skal vise dere kjapt på Excel at i dette tilfellet så klarer vi ikke å forkaste nullhypotesen i det som er kalt for standardtest. Og så til slutt så kjører vi den fornuftige modellen her sånn. Vi tar inn boarealet for en kvadratmeterpris estimert på 18,5. Og x2 kommer inn som en annen signifikant x-variabel med et ledd som står minus 33 her sånn. Det betyr i praksis at vi estimerer ca. 30 000 lavere pris per kilometer vi beveger oss fra sentrum. Og R-square, den går, det ser ikke ut som det er mye opp, men det er faktisk fra 0,95 til 0,96, så av de 5% som ikke var forklart, så tar vi 1% til, det er egentlig 20% av den gjenværende variasjonen i pris. Så, ja, hvis dere tilgir meg for å, ja, vi har cirka 1 minutt, kanskje jeg bruker 2. Bare finne riktig her. Så her kan vi kjøre litt forskjellige regresjoner. Her står prisen, og så står arealet og avstand til sentrum. Og den modellen med pris og areal, den har vi sett veldig mye på. Den trenger vi ikke å se på igjen. Men her står den multiple modellen. Og da ser du ting er veldig gjenkjennelige her. Her er R-square. Her er SE. Eller S. Hvis dere husker, så var den 110 i når jeg bare hadde boligarealet. Men når jeg tar med også avstand til sentrum, så kryper den ned til ca. 95 000. Så feilmargin, den var ca. 220 000 på 2SE. Med bare areal 2S. Husk på at S-en er ikke den samme, det er jo en ny modell, så det er en ny situasjon på en måte. Men den er da 2 ganger 96, det blir 100 og 2 ganger 95, det blir 190. Med også avstand. Så vi får litt bedre prediksjoner når vi tar med også avstand til sentrum, som vi må gjøre. Her er estimatene, koeffisientestimatene. Her er konfidensintervall, for eksempel, for kilometerkostnaden på en måte, eller kilometertap i pris. Her er p-verdi for testing om de forskjellige koeffisientene faktisk er null, og her er alt veldig signifikant, og så videre. Her står kvadratsummer og sånt. Så kan vi bare, før vi stikker av, bare se på regresjonen som er med kun med avstand til sentrum. Data, der, data analysis. Regression. Så det blir i range, det blir prisene her.
x-data blir nå bare den der som gir avstand til sentrum. Labels, yes. Output range. Vi bare tar det her nede et eller annet sted. Kanskje det er noe mer vi trenger nå. Nei, jeg tror det kan bli bra. Bare. Så her er dette rare tingen at den skriver nesten alltid ut dobbelt sett med konfidensintervall. Uten at jeg vet helt hvorfor. Bare skru litt på desimalen her, sånn. Så her ser dere typisk en regresjonsutskrift når du kjører en variabel som isolert sett ikke klarer å forklare nok av variasjon. Så selvfølgelig, du putter dette inn i Excel og kjører regresjon, så gjør Excel det den får beskjed om. Den estimerer koeffisienter. Du får et svært konstantledd og et bittelite stigningstall. Og ser du på konfidensintervallet for den faktoren der, som liksom skal måle betydningen av avstand til sentrum, så går det fra sterkt negativt til sterkt positivt. Det vil si, vi aner ikke om effekten er sånn eller sånn, og p-verdien for standardtesten er sånn, den er veldig høy. Så vi har ingen grunn til å forkaste nullhypotesen, som sier at konstanten faktisk er null her. Og det vil dere se hvis dere lager et sånt spredningsplott av disse to variablene her, sånn, så kommer det til å se ut som dette her. Avstand. Pris. Ser et land sånt ut. Og her ligger det tallet som står 2000 cirka, det er 2 millioner. Det er liksom konstantleddet som er estimert i linjen, og så er det stigningstall estimert til omtrent 0. Og så er det en usikkerhet på stigningstallet som er noe sånt. Men poenget er at den modellen klarer ikke å fange noen effekt av avstand til sentrum. Så det betyr rett og slett at det er for mye andre faktorer her, spesielt da selvfølgelig boarealet, som gjør prisvariasjon. Å se effekten av avstand til sentrum blir helt umulig med bare denne modellen. Men når du har med begge to, så er bildet helt annerledes. Da har vi eliminert all den variasjonen som skyldes pris, og da blir det lettere å se effekten av avstand til sentrum. Og da får vi den som en signifikant prediktor her. Så det har litt å si, og det gir mening her sånn at det trekker litt ned for hver ekstra kilometer statistisk sett fra sentrum. Ja. Da tror jeg vi gir oss der. Og så blir det veldig lite nytt til neste uke, men en mer sånn oppsummerings, eller ikke oppsummering, men en orienteringsstoff, kan vi si.
Ja, det er en god idé. Den er, det er standard ikke.